kjempebra. Er dere klare? Ja. Ja. Det var en gang en bjørn som satt i løven og grisen. Når jeg brøler, blir alle i skogen redde. Haha, det er da ingenting, sa løven. Når jeg brøler, blir alle i Afrika redde. Haha, sa grisen. Når jeg nyser, tror hele verden at vi kommer til å dø. Altså, fin influensa.